Veldig mange hus har, faktisk ikke noe, men en del hus har musebånd. Men musebånd blir også ødelagt gjerne over tid. Ja. Av forskjellige årsaker. Og en del hus har ikke, mitt hus har ikke det helt tatt. Så hvis man har problemer da med at mus eller rotter kommer seg inn i huset, så finnes det ikke en idealt produkt som er superenkelt å bruke. Da kan vi bruke musebørster. Veldig ofte så er hjørnekasser på boliger en svakhet. Noen plasser så har musebånd bøyd seg opp eller ned, sånn at det lager store nok åpninger til at mus kan komme inn. Overganger mellom dør og vegg kan være en svakhet, med en del sånne steder. Og da kan vi, i stedet for å da ta av kledning, sette på og rette på det, så kan vi ettertette med musebørste. Det er veldig enkelt. Måten vi gjør det på, det her, vi behøver ikke ha den i følge lengder. Da klipper vi biter på den måten her sånn. Ja, og da bytter vi bare vanlig avbitersaks. Ja, helt vanlig avbitersaks, det er ikke noe voldsomme greier. En hjørnekasse, som er her sånn, som egentlig bare plasserer opp på den måten der sånn. Så stakk du bare rett opp, altså. Stakk du bare rett opp. Noen ganger så kan det hende at vi trenger litt mer, men det tar vi å prøve å finne ut av. Jeg tror ikke jeg får det med på kamera, men kanskje. Jeg får opp i hjørnekassa der. Opp i hjørnekassa. Så enkelt. Og så hender det altså at det ikke kan komme seg mus inn opp her. Ja. De kommer opp mellom kledningen og bakveggen. Ja. Og kan komme seg inn et eller annet sted. Og hva gjør man da? Da gjør vi det egentlig på akkurat samme måten. Da legger vi inn vannrett. Ja. Da gjør vi det på den måten her sånn. Trykker opp, og den er så stor, den er 10 cm i diameter, ja, at den vil feste seg faktisk selv, sånn som her sånn. Ja. Nå har vi masse forskjellige typer kledning på hus. Ja. Veldig mange hus i Norge har jo det vi kaller under- og overligger. Da er faktisk overliggeren det svake punktet. Underliggeren ligger jo da spikret inn til lekta. Mm. Det vi kan gjøre da, nå er det litt vanskelig å demonstrere akkurat på det huset her sånn, men da klipper vi bare biter på ned mot 10 cm, og holder egentlig nok. Og så stikker vi bare børsten opp på den måten her, sånn, i hullet. Ja, mellom de. Mellom. Gjør det på alle steder hvor du da klarer å kontrollere at det ikke er, eller at det er åpent og sånn at du kan komme inn. Dette er et helt genialt produkt. Dette er helt genialt. Superenkelt. Og det kan brukes, altså det er 10 cm diameter, men det brukes ned også i ganske små åpninger. Ja. Det bare klemmer seg sammen. Det klemmer seg sammen, og busta spriker og fyller ut det den trenger. Hva er grunnen til at dette funker mot musa? Ja, altså, mus, de kan jo bite imellom ting, men sånn som hvis de prøver å bite der her sånn, så er de avhengig av å putte nesa si da inn i busten, og den stikker. Ja. Så det er faktisk, teorien er at det kan være litt ubehagelig. Ja, så de går egentlig naboen i stedet for? Ja, de gjør det. Ja, og det samme funker for rotter. Det samme fungerer for det. Det har ikke alles også rottebørste, så det er egentlig begge deler. Det er begge deler. Det ligger nagerbørste. Ja, men det er veldig bra. Det var så enkelt der. Bruk dette her. Superenkelt for enhver å bruke på sitt eget hus. Det eneste du trenger av spesialverktøy. Det er ikke noe spesialverktøy. Det er en helt vanlig avbitertang som du får kjøpt i hvor som helst. Så enkelt. Ja.